Nå vi i mars 2010, og vi skal behandle Sametingets årsmelding for 2008. For 2 uker siden var komiteen i Sametinget og overvar debatten om årsmeldingen for 2009. Både regjeringen og Stortinget bør bestrebe seg på å få årsbehandlingen til behandling noe før. Jeg legger også merke til at regjeringen i sin gjennomgang av Sametingets årsmelding viser til tiltak som iverksatt i mai 2009, altså denne språkhandlingsplanen, 5 måneder etter den perioden vi nå behandler. Nok om det, en trenger jo ikke være så formell når en skal behandle en årsmelding, og jeg skjønte på Per-Willy Amundsen at han la opp til den store samepolitiske debatten, der historieskrivingen fra FrP nå skulle få gjenklang i Stortinget. Jeg tror jeg skal skuffe Per-Willy Amundsen med å si at FrP står ganske isolert i sitt syn på det samiske folk, og minne om at Grunnlovens paragraf 110 faktisk likestiller samisk og norsk. Så det forsøket FrP gjør på å skrive om historien, det tror jeg han blir stående alene om. Minner også om at for eksempel Høyre ønsker å legge ned fylkestinget og fylkeskommunen, men vi stiller altså til valg og gjør gode valg ved fylkesting, så det er ikke noe unikt at FrP har fått inn representanter i Sametinget. Jeg synes det er flott, og jeg merket meg også når vi var i Sametinget at de representantene som var der for FrP syntes det hadde blitt tatt imot på en utmerket måte og hadde glidd inn i fellesskapet, og det virker jo positivt. Sametinget har sikkert ikke så store problemer med at Stortinget behandler årsmeldingen så lenge etter at den var aktuell, men det er litt lite tilfredsstillende. Sametinget og regjeringen har i sine konsultasjoner ikke klart å oppnå enighet om nye budsjettprosedyrer. Dette var saksordfører inne på, og det støtter Høyre at dette må komme på plass, og at begge parter nå må bestrebe seg på å finne en god løsning på dette. Også når det gjelder mineralloven, ny minerallov, er det uenighet. Dette var jo også et viktig tema når Finnmarksloven ble behandlet, uten at det der heller ble gjort noen konklusjoner. Det er viktig nå at en finner løsninger som kan realisere de mange spennende og verdiskapende prosjekt i Finnmark og andre deler av landet, som har, og i andre områder som det er behov for mer verdiskapende virksomhet, samtidig som en ivaretar samiske interesser, reindrift og annen utmarksnæring på en måte alle kan leve med. Sametinget har, som vi hørte når vi var der oppe, stort fokus på samiske språk. Særlig lulesamisk og sørsamisk er sårbare språk, og det foregår nå et betydelig arbeid for å styrke disse. Her er det viktig at regjeringens handlingsplan fra mai 2009 følges opp, samtidig som det legges opp til desentraliserte og fleksible språkopplæringsopplegg. Selv har jeg besøkt Brekken skole i Røros kommune, som driver undervisning i sørsamisk. Jeg ble imponert over den entusiasme og kreativitet som brukes for å drive språkundervisning, både på stedet og interaktivt gjennom fjernundervisning. Dette er sårbare miljø som det er viktig å gi gode arbeidsvilkår. Vi hadde jo også gleden av å besøke Samisk høyskole, som nå har fått nye flotte lokaler i Kautokeino. Og Høyre tror det er viktig at høyskolen nå får anledning til å utvikle seg som en selvstendig institusjon, som har Sameland som arbeids- og opptaksområde, der den legger vekt på det nordiske samarbeidet, og at regjeringen i større grad søker å få også Finland og Sverige og kanskje Russland med på å finansiere Samisk høyskole, slik at vi kan få en samisk høyskole som allerede i dag har studenter fra de andre nordiske og nabolandene, men som i større grad også kunne bli en samisk høyskole for hele Nordkalotten. Det tror jeg er viktig, og det hadde vært spennende å høre om statsråden hadde noen tanker om hvordan Samisk høyskole skal utvikle seg videre. Det har jo vært signaler fra blant annet Helga Pedersen om at de bør slå seg sammen med Høgskolen i Finnmark, noe som Høyre vil sterkt advare mot. Sametinget har avholdt valg og konstituert seg, og nye partier har kommet inn, og mange nye unge representanter har sett nå sitt preg på det viktige arbeidet Sametinget gjør. Men dette får vi da komme tilbake til, forhåpentligvis om mindre enn et år, når vi diskuterer årsmeldingen for 2009.